Hva vil du drikke til maten, Marco? Melk, sier Marco. Mamma kommer med melk. Nei, ikke sånn melk, sier Marco. Finns det annen melk? Mamma. Så klart, sier Marco. Og vi nevner i fleng, sier mamma, med den trøtte mammastemmen. Rumpemelk, sier Marco. Rumpemelk? Korrekt. Jeg vil ha rumpemelk fra Afrika. Det finns jo ikke engang, sier mamma. Joho, sier Marco. Slutt å tulle, sier pappa. Det finns ingenting som heter rumpemelk. Nå er han snart ferdig med å pusse geværet. Rumpemelk finns, sier Marco. Glem det, sier pappa. Det finns ikke rumpemelk, hverken i Afrika eller noen andre steder. Og nå drikker du melken som mamma har hentet til deg. Har dere vært i Afrika, kanskje, spør Marco. Nei, sier pappa, men vi vet at det ikke finns rumpemelk der. For tenk. Hvordan kan dere vite det, sier Marco. Mamma og pappa ser på hverandre. Hvis det hadde vært rumpemelk i Afrika, hadde vi jo lært om det på skolen, sier mamma. Rumpemelk finns, gjentar Marco. Det finns ikke, sier mamma. Og hvis det hadde eksistert, ville det ha smakt vondt. Det hører du jo selv. Rumpe, liksom. Ingenting med rumpe i seg smaker godt. Og hvis du skal snakke mer om rumpemelk nå, får du gå på rommet ditt. Greit, sier Marco. Da drar jeg til Afrika og henter rumpemelk selv. God tur, sier pappa, uten å se opp fra geværet. Ikke snakk med fremmede, sier mamma. Og husk solkrem. Marco skal jammen vise dem. Han går ut og hopper på 4:15-bussen til Afrika. Har du rumpemelk, spør han bussjåføren. Det har jeg aldri hørt om, sier bussjåføren. Og dessuten høres det ikke særlig godt ut. Jeg tror det er kjempegodt, sier Marco. Men hva slags smak er det egentlig, spør bussjåføren. Det er vel en slags rumpesmak, sier Marco. Æsj, sier bussjåføren. Når bussen stopper i Afrika, går Marco bort til en politignu som står og dirigerer trafikken. Kunne du være så vennlig å fortelle meg hvor jeg kan kjøpe rumpemelk, spør Marco. Rumpemelk har jeg i hvert fall aldri hørt om, sier han. Og unna deg, for jeg kaster deg i kasjotten, jeg kjenner nok slike som deg. Ugagnskråker og rabagaster, hele gjengen. Marco blir smånervøs og løper like godt til Ngoro Ngoro. Rumpemelk, spør han en løve som står og ser lur ut. Særlig, sier løven. Og det har jeg forresten aldri hørt om en gang.